Nordmenn bestiller superbillige klær fra den andre siden av kloden, og hva gjør regjeringen med det? Lite, ifølge to av dem som nettopp kom inn i studio. Den franske nasjonalforsamlingen har vedtatt en miljøavgift på oppunder 60 kroner per plagg fra ekstremt billig mote. I 2030 skal summen dobles. Tiltakene er spesielt rettet mot kinesiske masseprodusenter som Temu og Shein. Margit By, du er nestleder i Oslo MDG. Hva er problemet med sånne type klær, sånn som dere ser det? Nei, altså jeg tenker egentlig at hvis vi tar alt det som er altså norske verdier, som jeg er enige om, og så snur vi det helt på hodet, tar det motsatte og bygger et selskap ut av det, så er det omtrent Temu eller Shein vi kommer til å få. De driver rovdrift på folk, på klima og på miljø, både ved å la arbeiderne sine jobbe opp mot 18 timers lange dager med så å si ingen fridager i det hele tatt. De har en lønn som ikke engang strekker til at folk får legge seg mette om natta. Og i tillegg så er det flere rapporter som tyder på at de bruker tvangsinternerte uigurer, altså en minoritet i Kina, til å produsere klær mot deres vilje. Så, og jeg mener jo egentlig det er såpass enkelt at det er ingen politisk selvfølge at kinesiske gigaselskaper skal få holde på sånn som de vil i Norge. Og da er det jo, har du ikke engang begynt å snakke om kvaliteten på plaggene, eller hvor lenge man beholder dem, eller all frakten og alle utslippene som følger med dem. Andreas Bjelland Eriksen, klima- og miljøminister, hvorfor ikke få en sånn miljøavgift som de går for i Frankrike? Altså jeg er opptatt av at vi skal ha konkrete tiltak for å gjøre noe med den situasjonen som skjer, og det er regjeringen veldig godt i gang med. Vi har fremmet en lov om bærekraftige produkter som ligger til behandling i Stortinget nå. Vi er i gang med produsentansvar for tekstiler som vi skal gjennomføre så raskt som mulig, og hvor vi egentlig bare venter at EU skal bli ferdig med sitt regelverksarbeid. Vi skal ha en ny innsamlingsordning fra kommunene fra 1. januar. Vi kommer tilbake til den, men hvorfor er ikke dette et treffsikkert tiltak, mener dere? Nei, det er vi jo litt usikre på fortsatt. Skatteutvalget pekte jo i sin rapport på at det er behov for mer kunnskap om hvordan skatter og avgifter virker knyttet til sirkulærøkonomi. Derfor har vi satt ned et ekspertutvalg som blant annet skal vurdere denne type løsninger og hente erfaringer fra andre land. Og det utvalget gleder jeg meg til å komme med sin tilbakemelding, for jeg synes det er en spennende idé, men så må vi samtidig sikre at den innrettes i så fall på en treffsikker måte. Vi venter litt med det produsentansvaret og holder oss til denne avgiften. Mathilde Tybring-Gjedde, du sitter på Stortinget for Høyre. Dere er vel heller ikke så begeistret for en sånn avgift? Altså, avgiften man vurderer i Frankrike er jo helt i startfasen, så får man se hvordan den blir utformet, men jeg mener jo at en lavthengende frukt som oppnår egentlig del av det samme, det er jo produsentansvar. Ja, men hvis vi bare holder oss til det, hva er galt da? Hva er negativt med en sånn avgift? Altså, det er egentlig bare med hvordan man skal utforme det, slik at man faktisk treffer ultra fast fashion. Jeg tenker jo at, la oss ta noe så enkelt som disse her julegenserne som blinker, ikke sant? Bruk paljetter, bruk åpenbart designet på en slik måte, at det er umulig å gjenvinne, umulig å gjenbruke, nesten kastes etter bare en gang bruk. Ikke sant? Spørsmålet er, skal man ha en miljøavgift som gjør at de blir litt dyrere? Eller skal man kanskje stille produktkrav fra EU, hvor man sier at de klærne som kommer over grensa vår skal faktisk være designet slik at de kan vare lenger og er mer bærekraftig og ikke brukes av fossil energi? Det kan godt være at produktkrav er mer treffsikkert enn en generell avgift, og det er litt der jeg tenker vi må starte. Ja, for spørsmålet er da, Margit By, hvis man bare legger på en femtilapp på et plagg som koster 60 kroner, så er det fortsatt billig og mange som vil kjøpe det. Ja, altså jeg har jo egentlig tatt til ord for at man kanskje burde vurdere så mye som å doble prisen, men jeg mener at man må gjøre begge deler, og det er jo det som er MDGs politikk. Altså man må både sette krav, man må se på produktansvarsordning, og man må se på prisen på disse varene. Også, men hvordan skal man ekskludere ekstremt billig fra bare veldig billig, eller ganske billig, eller billig? Nei, altså dette er det jo, dette kan man jo få utredning på, byråkratiet kan sette krav. Vi kan se på hvordan Frankrike gjorde det. De har jo allerede vedtatt denne loven. Og så mener jeg at hadde man sett disse forholdene på en fabrikk i Norge, så hadde ikke den fabrikken bare vært stengt ned på dagen. De som hadde drevet den fabrikken og hatt ansvar, de hadde sannsynligvis havnet i fengsel. Så dette er ganske seriøse ting vi snakker om. Dette er folk som ikke får spist, som altså, jobber på tvangsleire. Det er det nærmeste vi kommer moderne slaveri, og vi trenger veldig, veldig, veldig mye sterkere tiltak enn å vente og se. Og da har du sagt til Min Mote i VG, Eriksen, at man skal, folk burde bare slutte å handle, så det er bare opp til forbrukerne da, eller? Ja, Min Mote er jo ikke kanskje der jeg gjør intervjuer aller oftest, men jeg mener jo at vi har alle et ansvar, og staten har et ansvar. Jeg lister opp en lang rekke med tiltak som vi er i gang med eller har foreslått allerede. De skal vi følge opp. Men så mener jeg jo at vi har et ansvar
som forbrukere i tillegg, og det er jo bakgrunnen min for å si kjøp klær et annet sted. Det finnes jo fantastiske muligheter til å gjenbruke, til å delta på byttemarkeder for eksempel. Så det er gode klær med god kvalitet som man kan få tak i til en relativt billig penge, og bruke forbrukermakten vår. Det er en av de viktigste tingene vi kan gjøre for selv å delta i og fremme den sirkulære økonomien. Ja, det er vel ikke for mye å forlange av folk at vi skal klare å tenke hva som er i den andre enden av den bestillingen på nettet? Det er absolutt ikke for mye å forlange av folk å ta et ansvar, men heller ikke det er for mye å forlange av klimaministeren å innføre politikk mot problemet i stedet for å skyve ansvaret over på forbrukerne. Og vi har jo sett at hele salgsmodellen til Temu og Shein, det er jo at varene er så ekstremt billige, og at de selger så ekstremt mye greier. Shein legger ut altså 9000 nye produkter hver eneste dag. Temu selger for eksempel falske tunger og pornoversjoner av Mona Lisa. Altså, det er helt absurd. Og greia er at når det er så billig, så er det ikke noen forskjell for om folk legger til 5 nye produkter, 10 nye produkter, 20 nye produkter. Og da må man gjøre noe med salgsmodellen, fordi når man legger til en 50 kroners avgift på noe som koster kanskje 7, 12, 14 kroner, så er det åpenbart at det ikke lenger kommer til å være verdt det for folk. Du skal få svare, Eriksen, men få inn deg til Bringe. Hva mener du det du etterlyser da? Altså, det vi har etterlyst nå i snart 3 år, det er at regjeringen skal innføre en produsentansvarsordning. Det betyr at produsenter og importører, for eksempel TMU, må da være med å betale for at de flommer det norske markedet med tekstiler av dårlig kvalitet, som fører det stort avfallsproblem i norske kommuner. Og vi måtte jo mot regjeringens vilje, var det flertall på Stortinget som kjempet det frem. Og problemet er at neste år skal alle norske kommuner sortere ut alle tekstilavfall i sine kommuner. Nå som TMU slipper unna regningen, fordi regjeringen ikke har innført produsentansvar, så risikerer vi at avfallsgebyret til folk øker, mens TMU slipper unna med å ikke engang ta tilbake varer som kunden ikke vil ha. Og da nevnte du EU i sted. Hvorfor skal Norge vente på EU for å innføre et sånt produsentansvar? Det er for å unngå dobbeltregulering. Altså, vi har vært opptatt av å ta tak i dette raskt. Vi satt ned en arbeidsgruppe, fikk levert et forslag i oktober i fjor fra Miljødirektoratet til hvordan Miljødirektoratet kan jobbe videre med det, og har sagt i oppdragsbrevet til Miljødirektoratet i år at de skal lage en forskrift for hvordan et produsentansvar kan se ut. Men så er det sånn at siden det arbeidet startet, så kom EU-kommisjonen i fjor med sitt forslag til hvordan en produsentansvar for tekstiler kan se ut. Og jeg mener at det er ganske uhensiktsmessig at vi nå skal innføre en egen ordning når vi vet at det kommer en annen ordning som vi kommer til å bli en del av om relativt kort tid. Så jeg er veldig for å gjennomføre politikk. Det gjør vi. Vi har lagt fram endringer og krav allerede. Tekstilinnsamling blir en del av det kommunene skal drive med. Så må jeg jo få lov å presisere at det er med en estimert kostnad for husholdningene på 15-20 kroner per husholdning, som jeg absolutt er for at det er produsentene som skal ta. Men det kommer til å gå ganske bra å innføre den ordningen, og vi skal komme med masse mer politikk fremover. Og det å vente og samordne med EU, det høres ut som noe dere kunne sagt fra Høyre, Mathilde Tybring-Gjedde. Jo, men EU legger seg på et minimumsnivå, og det er helt fullt mulig for Norge, basert på den utredningen som har vært, å gjøre det. Sverige, Nederland, Danmark, Frankrike har enten foreslått eller gjennomført at man har innført en produsentansvarsordning. Og så den kostnaden du nevner, det er jo før man snakker om hva skal de utsortere tekstilene klærne brukes til. Skal man investere i gjenvinningsanlegg slik at man faktisk kan bruke dine nye klær? Skal man ha mer høyteknologiske utsorteringssystemer som gjør at vi unngår at veldig mye av våre tekstiler plutselig ender opp, dessverre, uten sporbarhet, plutselig en ørken i Chile, fordi vi har ikke kontroll over hvor de er i siste leddet. Og det er liksom, dette er problemet da, at når Temu for eksempel har en modell hvor kundene kan få pengene tilbake, mens de ikke vil trenger å returnere klærne engang, for Temu er ikke interessert å få det. Ikke sant? Da er utfordringen at vi nå innfører et krav for norske kommuner, som regjeringen ikke har innført et ordning for å få betalt for. Jeg er veldig for en produsentansvarsordning, men med all respekt, det er jo bare en brøkdel av problemet. Altså, dette handler om avfallshåndteringen til alle de klærne som gjør, men når man ikke er villig til å engang se på en miljøavgift, så gjør man jo ikke noe med insentivene til at folk kjøper plagg på plagg og produkt på produkt som de ikke faktisk trenger. Det har ikke noen konsekvens for klimakostnadene, måten TMU og Shein holder på. Det har ikke noen konsekvens for miljøet, for eksempel alle miljøgiftene de kaster ut i innsjøer og lokalsamfunn, og det har heller ikke noen konsekvens for arbeidsrettighetene eller menneskerettighetene til
de folka som lager disse tingene. Kan man sette krav til hva slags varer som skal være lov å importere i Norge da? Ja, dette er jo noe av det vi driver med å gjennomføre regelverk i tett samarbeid med våre naboland, og det skjer fortløpende. Den loven om bærekraftige produkter som nå ligger til behandling i Stortinget, den forbereder jo både økodesignforordningen som stiller betydelige krav til hvordan produkter skal utformes, og i tillegg stiller krav til at man for eksempel i fremtiden ikke kan kaste usolgte klær. Og så er det ikke riktig som MDG sier at vi ikke er åpne for å vurdere skatteavgifter. Det var jo som jeg sa innledningsvis, dette har vi satt ned et ekspertutvalg som skal se på. Jeg er åpen for det i motsetning til Høyre, som sier at de ikke ønsker en sånn type avgift. For skatter og avgifter er absolutt en sentral del av det å få til en sirkulær økonomi. Jeg snakker om Høyre som er mot dette. Okay. Det er skal vi sende ut en slags oppfordring om å begrense innkjøp av julegensere og falske tunger da, i mellomtiden? Så får vi se hva dere lander på. Takk skal dere ha, alle tre. Mathilde Tybring-Gjedde fra Høyre, Margit By fra Oslo MDG og klima- og miljøminister Andreas Bjelland Eriksen.